Dette er nordmenns favorittbar i Roma. Hvert år kommer tusener av nordmenn hit for å nyte utsikten til verdensberømte Pantheon. Katolsk.no har møtt innehaveren av Tempio Bar. Mario Schiaffone har gått på jobb her på Tempio Bar i mer enn 30 år. De første årene var han kelner, men i 1997 bestemte eieren seg for å selge. Poi questo era un amico, gli ho dato una mano, lui si è stufato e ha deciso di darlo via. Mi ha fatto la proposta e io ho accettato. Beh, una volta non era tanto caro, non era. Adesso i prezzi sono aumentati tanto. Tempio Bar er blitt en stor suksess, og det er en gruppe gjester som har lagt en spesiell elsk på stedet, nordmenn, som denne vennegjengen fra Bergen. Vi visste at vi ville på denne plassen, og så var det var innbydende, rett og slett. Visste du at dette var et stamsted for nordmenn? Nei, det visste vi ikke. Men det overrasker deg kanskje ikke? È stato un gruppo molto molto importante, perché mi ricordo i norvegesi prima venivano solo in aprile e a ottobre, era tanti norvegesi, primavera e autunno, adesso vengono tutto l'anno, è molto importante per questo bar perché ho conosciuto quasi tutte le personalità norvegesi. E sono i nostri clienti preferiti. Det er noe med atmosfæren her. Utsikten til Pantheon? Helt avgjørende. Absolutt. Det er et av de vakreste byggene i Roma. Og Mario Schiaffone innrømmer gjerne at Pantheon er en nøkkel til suksess. Tempio betyr jo tempel, og Mario besøker gjerne sin berømte nabo. Il Tempio Bar è diventato il Tempio Bar anche perché c'è sta davanti al Pantheon. Tanti non potrebbe mai essere il Tempio Bar che è senza il Pantheon. Til og med Norges konge og dronning har vært på Tempio. Og Mario minnes en morsom episode der en venn av dronning Sonja var på besøk. Hun har preso il telefono. Ha telefonato alla regina e ha detto io sono al bar dei norvegesi al Pantheon e la regina gli dice che gli ha risposto anch'io sono stato a quel bar. Men den som kanskje har bidratt mest til å gjøre Tempio Bar til et stamsted for nordmenn er forfatteren og Roma-guiden Jan E. Hansen, som døde for drøyt 3 år siden. Avevo un gruppo di ragazzi. Erano una quindicina e io sono rimasto colpito che lui parlava e tutti questi ragazzi giovani sono rimasti ad ascoltarlo. Allora da quel giorno per me è diventato una persona speciale perché è difficile parlare ai giovani. Lui riusciva e questi ragazzi sono stati più di un'ora e mezza a bere con lui e a non parlare, ad ascoltarlo. Og Jan E. Hansen har fått sin minneplate ved stambordet på Tempio Bar. Han kommer fra en liten landsby i det fattige Sør-Italia og er blitt en vellykket forretningsmann og nordmenns vert i Roma. Men han glemmer ikke sine røtter. For Mario Schiaffone er gammelt vennskap noe av det viktigste i livet. Og her, på Romas kanskje fineste plass, Piazza Navona, møter han jevnlig sine beste venner til et godt måltid. Una persona sempre disponibile, accogliente, smettermi sempre a disposizione degli altri. Veramente una gran brava persona. Neste måned feires de årlige Sankt Olavsdagene i Roma, og mange nordmenn kommer til byen. Det betyr travle dager for de ansatte på Tempio Bar. Men de er godt forberedt. Velkommen, cioè benvenuti. Poi abbiamo alt bra, quando dobbiamo salutare qualcuno, per sapere come stai, urdan gorde. E quando vanno via,
vanno a dormire, gli facciamo Gunat. Buongiorno prof. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.